Robin, denne tannbørsten her, den har sluttet å fungere. Den roterer ikke lenger, så jeg kjøpte den for 2 uker siden, så jeg vil ha en ny. Det må jo være en helt klar garantisak. Har den sluttet å fungere? Hva er det du sier? Det er jo helt forferdelig. Er du fra Bergen? Ja, du kan skjønne det. Hvordan da, Henne Bergen? Er det oppe fra Fløyen? Ja, oppe fra Fløyen. Ja. Litt der oppe, ja. Ja, riktig. Kjenner du Rikard og Else da? Rikard kjenner jeg veldig godt. Det er nemlig min fetter. Er det det? Ja! For et sammentreff. Ja. Helt utrolig, men han virker altså ikke. Ja, du skjønner det. Altså, jeg har jo brukt den til litt av hvert. Så det kan jo ha kommet litt sånn fuktighet i andre. Det er mulig, altså. Jeg bruker den til å lage disse krøllene. Det har vært veldig fin, men man kan jo ikke bruke sånne tannbørster til alt mulig rart, heller. Det er ikke så veldig rart at han er skadet hvis du har brukt han i hår, altså. Nei. Jeg må jo få lov til å nevne det. Det var jeg vel egentlig klar over, men så siden jeg kan ikke lure noen fra Bergen, vet du. Du kan ikke. Ekte bysbarn. Nei, men da tar jeg bare meg hjem, så må du bare hilse Sissel Kirkebø fra meg. Sissel, ja. Jeg kjenner jo Sissel kjempegodt. Ja. Takk skal du ha.